Nu kommer Ólavur upp att ta locken. Jag vill ge honom en störst klapp. Hej allesammans. Godt å være her. Jeg har gledt meg til å komme inn i kveld. Og jeg har en bådskap til dere kveld. Og jeg halte til at de kunne godt fære vi meg til 17. Timotheus brev, bare venn av veien. 17. Timotheus brev, kapitel 2. Det var en med oss som sier til at en tale, hun vil ikke gå for man talene, halte han seg holdt trusfer. Man ser at jeg har et først for i tale i hese talene. Så jeg vet ikke om skoen vil i kveld. Men jeg har en bådskap i kveld, som jeg tror vi til tikkene. Og jeg tror vi også til at den talene i kveld i samsvær vi tar bøn som akkurat ble byen her. Det som ligger mer av hjertet at oss om i kveld, det hettar at vi Halgaður Harranum. Det at vi Halgaður Harranum. Og i halgan mestjer til at vi røntsaver, med annet, at vi røntsaver, eller til at vi avsektor, til sugesektor, eller vuktor Harranum. Og ikke til, min bådskap i kveld, tjattenen i bådskapen som i kveld, hetta at liv og et liv, eller til at vi en personer som fullt og helt Halgaður eller vuktor Harranum, som fullt og helt ivigiven Harranum, som lever et liv som fullkomlig ivigiven Harranum, som Halgaður Harranum, som Herren øyer, som Herren kan bruka til tjeneste, så som han vil. Det det som tjattenen ut som ikke sier. Og jeg kan jo også at åpne min bådskap her fra 17. Timotheus brev kapitel 2, og vi hadde lesa versen her 19:20 og 21. Her stender at eller langt bare teka vers 20 og 21. Her stender men i stauren huset uiløtt, ikke best av gudle og silvere, men øysene av tre og løyre og som til ære og som til vannære. Og så sier han, heldur til omkurse røynan fra Heson, og det som han tasar om her, røynan fra Heson, så tasar han til å halda seg røynan fra vannhøyløven tømmen tåse. Men han sier, heldur tøys i omkur seg røynan fra Heson, skal han være uilatt til ære. Halka husbøndan til nytta, til røyar, til alt godt versk. Nå, jeg trykker til at vi som her i kveld, vi ikke at være et slukt uilagt, som han tåsar om her. Et uilagt som til ære for Herren, og et uilagt som halka Harranum, som avsett til sugesett til Herrens tjeneste, til at Herren kan bruka så som han vil. Og legg mest til øyne han sier her på et uilagt som husbøndan til nytta, til røyar, til alt godt verska. Jeg tykker vi ikke være slik folk, som ikke være Herren til nytta. Uiløs som røyn, uiløs som å halka i Herren, uiløs som til nytta for Herren. Halleluja. Nå, ta vi Jesus gikk her i hjørne, så sier han, Jesus, vi leser om Jesus, at han kom i tjeneste som, han stod inn i tjenestene, møyne som 30 år gammal. Men kvinner som har granskat Bibelen sier at Jesus tante i omløy 3 år til han ble krossfester. Det vil si at han levde, eller han tante, eller stod i tjeneste fra til han var 30 år til han var omløy 33 år gammal. Og i hesen her tøyarskøyene, med han jekker ned i hjørnet og tante i hjørnet, så sier han fer etter fer, at han var ikke kommet å gjøre sin egna vilja, men å gjøre vilja hansara som sendt han. Å gjøre vilja fersen som var i himmelen. Og med annet så sier han her i Johannes evangelium, kapitel 5, og vers 30, her sier han, «Tog jeg søker ikke vilja min, men vilja hansara som sender meg.» Og i Johannes kapitel 6, vers 38, her sier Jesus, «Tog jeg kommet ned av himmelen, ikke gjøre vilja min,
men vilja hansara som sender meg. Og vi kan tige Johannes kapitel 4 øysene, og vers 34. Her sier Jesus øysene at mæter moin å gjøre vilja hansara. Og vi kan tige øysene i andre vers. Men Jesus sier altså fer etter fer at han var ikke kommet å gjøre sin egna vilja, men vilja hansara som sendte han. Han var kommet å gjøre vilja færsens. Amen. Jesus var halgaður færsens vilja. Han levde jo et liv som var fullt og helt sett til suyes, et liv som var sett til suyes til Herrens tjeneste, til færsens tjeneste, at gjøre færsens vilja. Og det er som ikke at jeg setter fokus over kveld, at vi en personer som lever et liv som Halgaður Harranum, som sier vårt kvært, Jesus, her jeg, bruka meg som du vilt. Jeg vil leva mitt liv så som du vilt jeg skal leva. Ikke for meg selv, men for det. Amen. Halleluja. Jeg minns vel ta jeg gikk i sundagsskolen. Så sunker vi flere sanger, flere gode sanger, men vi sunker flere sanger som mittel annet snus om halgan. Det halga seg. Det sette seg fire å følge Jesus. Og jeg var ikke om tiden eller om tid har nærkant til sundagen her sangen, eller hva var det. Det er sundagssangen som øyder opp av Tinder jøkken deler. Jeg var ikke nærkant kjennet hans sangen. Opp av Tinder jøkken deler. Opp av Tinder jøkken deler. Jeg vil fylke her Jesus løyer med. Og så sier han i Nilan, jeg vil fære her han løyer. Jeg vil fære her han løyer. Jeg vil fære her Jesus løyer med. Og her en sanger her vid Halgaður Harranum. Og det flere sånne gode sundagssanger. Det en sanger her vid halka akkurat løy til Herren. Jesus, jeg vil fære her til å sende meg. Jeg vil gjøre til som du blir med gjøre. Jeg vil tale til som du blir med tale. Jeg vil være til personer som du blir med å være. Amen. Jeg vil tjene til her så som du vil at jeg skal tjene til her. Det er en sanger her vid Halgaður til Herren. Og øysningen sangren er at jeg har Jesus valgt å fylke. Jeg har Jesus valgt å fylke. Og jeg vendes vi, ja. Og løyen ønslig til å frem i halvt, ja. Og så vi til nekker sånn gode sanger, her vid Halgaður Harranum. Jesus, jeg vil fylke til her. Jeg vil se om vi skal være ønsligere, jeg vil se om det medstøva, jeg vil fylke til her. Amen. Nå, jeg minns vel øyne i sundagsskolen til vi sunget så sangene at det var flere sanger som at han fann til at jeg faktisk ikke sunget det ordentlig rett. Jeg faktisk ikke ordentlig skilt hva jeg sunget. Minns vel vi sunget en sang som kallas best gøska og nøye skal fylja mer. Atlar det folder jo. Og da vi sunget hans sangen, så helt jeg vi sunget best øska og nøye skal fylja mer. Og jeg trodde ikke jeg det positive visning at best øska skulle fylja mer atlar det levde. Som om til at jeg skulle røyja så utla, men et eller annet sårs, men det har vi omgang gjørst. Men søyten i løyven, så fann jeg at det i vårt kvært, det er altså ikke øska som skal fylja mer, men det er gøska som skal fylja mer. Best gøska og nøye skal fylja mer. Da er så sunket hendan her sangen øysene er at oppa Tinder jøkken deler. Og så sier han, jeg vil fylke her Jesus løyer med, og så nyler han, jeg vil fære her han løyer. Og her sang jeg, da jeg gikk sundagsskolen, da sang jeg vil fære herrar løyer. Jeg hørte ikke hva det sunket. Jeg heldte at det sunket til at jeg vil fære herrar løyer. Så jeg innstiller meg på en veien, hvor skal Jesus? Jeg vil fylke til her, jeg vil fære herrar løyer. Amen. Men det som jeg vil si, det at her, Gud, han har kallet oss, og han kallar oss til et liv her vid bodjokken for honom, her vi sier Jesus, jeg vil fylke til her. Du er min Herre, og jeg vil fylke til her. Og jeg vil leve for det. Amen. Her som to løyer, her vil jeg fylke til her. Løyen ønslig, jeg vil fylke til her. Løyen hører genga, jeg vil fylke til her.
Oansett kvært. Velja alle viner av en annan vei, jeg vil fylja til her. For at du har flenn etter meg, for at du har halda til at du er snedjur, underligur, jeg vil fylja til her. Oansett kvært. Amen. Total commitment. Amen. Halleluja. Jeg ønsker at vi skal få øyne for til et annet skriftsted, og det er fra Filipperbrevet kapitel 2. Som jeg sier, så levde Jesus et liv som var halga ferien, et liv som var avsett, til sugesett, vukt til at tjene ferien, til å gjøre feriens vilja, medan Jekka gjør. Nå tar vi kommet til deg, Jesus, tar Jesus døye for oss, så det han bådskapen som vi vanlige høyre. Hetta at Jesus døye for til og med, til han elsker i oss. Han døye for å frelse til og med fra synd. Og det passar. Og det den viktigaste bådskapen ganske som vi har bruk for høyre. Det den bådskapen som vil løye oss inn etter og i samfunnet vi god. Den bådskapen vil frelse oss, og den bådskapen vil løye oss inn etter i samfunnet vi god. Men Jesus døye ikke øynens for eller tog han elsker i oss. Det gjør det han først og fremst. Men Bibelen sier noe annet øysene. Og her i Filipperbrevet kapitel 2 tåser Bibelen med til annet om det Jesus er. Og her stender Filipperbrevet 2 og leser fra vers 6. Her stender at ta i han, altså Jesus, var ikke så god. Råkna i han det ikke for rån av regjavnlodje god. Når jeg også selv sier sånn undantog, gjør det seg en som menneske, gjør det seg en som tjenere, og var mennesken lykker. Og da han var stien fram som menneske, legg som mest hva sender her, sett i han seg selv han lagt, så han var løyen til deg. Ja, kross deg. Nå orket sier til her at Jesus var løyen til deg. Og hvis Jesus var løyen til deg, så merker det til at han var løyen omkron. Han var løyen øyne til øren. Og det fra løyen til videre til mester til at akta omkron. Jesus var løyen omkron da han døye. Han akta i øyne til annan da han får i deg. Og hva var det han var løyen? Jo, ferien. Så så vilje ferien var at Jesus skulle gjenke nere og tjene og tro i år, gjøre et avvist versk, og suja for sujane af færa krossen og dodja for okkon. Det var vilje færesens. Kvui fyrir frelse okkon. Men Bibelen sier her at Jesus var løyen til deian. Så Jesus, han tante færen, han gjør det færesens vilja, han var løyen færen, og i ødelen tog som han skulle gjøre her i hjørne. Og til endan så avsluttet han sitt liv her i hjørne, og i luttene for færen. Han nilei sitt liv, han var løyen til deg. Amen. Halleluja. Halleluja. Vi kunne kanskje lykke øyne til et annet skriftsted. Hebreerbrevet kapitel 2. Her stender i Hebreerbrevet kapitel 2 og vers 6. Her stender at ta sier jeg, og etter Jesus, ta sier jeg, hikk, jeg kom i bøkrot, hikk jeg kom, og i bøkrotlene skriver meg, at gjøre vilja til en god. At gjøre vilja til en god. Og så fortsetter han, og han sier, hvis det er vers 9 til vers 9, så sier han, så har han herren sagt, hikk, jeg kom i gjøre vilja til en. Han teker et fyrre bostor for å sette 17 stegen. Og så sender vers 20, og vi har sånn vilja, vi halga vi offring, likams Jesus Krist, øyne for atler. Så da han sier her, at han var kommet å gjøre vilja til en god, så var det at nilegge sitt liv og dodja for jokken. Så Jesus levde et liv og i færsens vilja, han tante færen, han gjør færsens vilja med en Jekka gjør, og han døye her i hjørne, gjerande, utførande færsens vilja. Halleluja. Han levde fullt og helt i begiven til færen, og i øtlen, enda til deg. Amen. Halleluja. Ta og Jesus døye av krossen. Det kan fære vi meg til Efesos brev kapitel 2. Ta og Jesus døye av krossen. Ta sikra, vi vet at han sikra i vår myskelsens valde. Han gjør det myskelsens valg til åndsjes, til skammar.
Og han vann en evig sigur for oss. Men da Jesus døg av krossen, så sikrer han ikke øynene over syndene og over myrkrens valde, men han sikrer over øysene okkara sjålsøkne. Jesus sikrer over okkara sjålsøkne, over okkara egoisme, over egoismene til menneskene, til menneskeattene. Vi er gjøre færsens vilja til han døye. Isaias 3, vi skal ikke fære til Isaias 3, de kan notere det hvis de har en kampanj. Men Isaias 3:6 sier at vi får kvørsen ved. Vi får kvørsen ved. Men Gud lett falla handskiltene som la knøtlen. Vi venter okken kvørsen ved. Vi får okker ekne løy. Vi valgte det er løy som høy i okken best. Da Jesus kom inn i heimen, så valgte han ikke sin egen løy. Han valgte løyene til ferien. Og så løs døye han øysene. Nå i Efesos brev kapitel 2, la meg lese her noen vers. Fra vers 8. Og her er noen ting som er nok så avhørt. Her stender her noen kjente vers, for kanskje flere dikken. Men her stender her fra vers 8, det stender at øysen tikkene hever han gjort livande, tikkene som de var i misbrotten og synden tikkere. Som dit avur livdu i etter tøyarandan i hesten høyme, etter høvdinganen, over hervalden i luftene, som nu virkar i bødnen avlutensins. Mittlen tørra var vid øysni ødel avur, og livdu i gyrnden holdsokkara, og gjør det til som fæt, som fægire vilde, nei, og gjør det til som holdte og hoksanar vilde, og var av noktur og bødnen røynar, og en så hinne. Jeg hadde jeg legger mest til noen få ting i disse versene som jeg lyser her. Bibelen sier til at vi var deg i akkurat synden misbrotten her. Og Bibelen sier til at vi levde etter akkurat holdsgyrnden, sier etter verset i mitt land og ja. Men han sier vi levde etter tøyar andanen i hessen høyme, og så sier han etter høvdinganen i hervalden i luftene. Vi når vi kan godt sagt etter djevelen, etter satan. Så det at leva etter tøyar andan i hessen høyme, det er faktisk at leva et liv som man kan godt sagt toknas djevelen, som er etter høvdingan i hervalden i luftene, og et liv som er etter satan. Og hva gjør det vi? Hva sier han vi er her? Han sier, mittlen tørra var ut ødel avur, og livet i gyrden holdsakkara, og gjør det til han som holdte, og hoksanar vilto. Vi når vi gjør det til som vi sjálva vilto. Til at livet etter tøyarandan i hessen høyme, til å gjøre det som du sjálva vilt. Det som du sjálva eller sjálva er ro til. Ofta når man tåsar om satanismo, så halda folk til at man tåsar om, eller så tåsar folk ofta om til at tilbya djevelen. Men så satanismo er lykande hettar til at liva etter sin egna vilja, etter sin holdte. At gjøre det som vil. Med mot. Velger geng hesa løgna. Velger livet mot liv på henda måten. Velger for henda veien. Det er som tøyaranden sier. Det er som djevelen vil røyna for mennesker til å gjøre. Ta Jesus kom, ta frelst igjen noen. Amen. Vi som mange som åkner med til Jesus Kristus, vi blir frelst. Vi blir født av nødgjøn. Når ta Jesus frelst i åkken, så frelst han øysen i åkken fra en egoistisk løyve. Han frelst i åkken fra synd, ja. Han frelst i åkken fra forteping fra helvede, ja. Men Jesus frelst i åkken øysen fra en egoistisk og en sjølsøkende løyve. Jesus frelst i åkken fra at vi er deg i åkken synden til å være livande for gode. Og legg mest til det point is versen her i Efesos brev 2 vers 8. Det sender øysen tikkun her og gjort livande tikkun som var deg i misbrotten og synden tikkara. Nå vi så først vimmer til 17 Korint kapitel 5. 17 Korint kapitel 5 holdt kjøtt.
så sier Guds ord her, 17 Korint kapitel 5, og vers 15. Her stender vi har jo dømt så. Vi har jo dømt så. Øyn deier for ødel, så det til ødel deg. Og han døyer for ødel, for at de som liva, for at de som liva, for at det Efesos brev kapitel 2 sier, at han har gjort okken livande. For at de som liva, skulle kvært, skulle ikke langer liva for seg selv, men for han som deier og opprisen for deg. Amen. Halleluja. Så Jesus, han frelste okken, han livande gjør det okken, til at liva et liv, ikke for okken selv, men for han som døy for okken. Du frelstor fra forteping, ja. Du frelstor fra synd fra forteping, ja. Gud røyv dig ut i myskrens valgte. Kvoi til han elsket det. Men du ikke øynens frelstor fra nøkron, du frelstor til nøkron. Du frelstor først fremst, ja, til å ha samtala vi god, til å liva sammen vi god, og til å øyne det å komme til himmelen. Men du også frelstor til å liv og et liv her, og i heseværende, og gjøren her, fyr i han, fyr i Jesus. Du frelstor til å liva fyr i han som døy i fyr det. Amen. Og akkurat reaksjon, øyra vært han, og åtte vært han, at jeg vet, suttet her, at Jesus døy i fyr med. Jesus gav sitt liv fyr med. Så åtte akkurat reaksjon vært han, at vi bare akkurat knøy for hånden og sier, Jesus, jeg tog at du gav alt ditt liv fyr med. Så bare jeg min knøy fyr her, og jeg gjør det til som herre, jeg ser det til som herre i min liv, og jeg velger gjøre til alt mitt liv. Amen. Mitt liv ikke langer å leve for meg selv, men til å leve for det. Halleluja. Og i Efesbrand kapitel 2, som vi var akkurat nå, her leser vi det kjente verset i Øysene. «Tui av nøye det frelst, vi trygg, og det ikke at du kan sjølven, det gav av Gud, så? At det verset kjenner vi. Takk og lov for det. Gud frelst i okken, ikke av verskene. Ikke for det som vi hadde gjort, men av det som han selv har sett seg fire, etter miskunnsøynes i Bibelen. Gud frelst i okken, av nøye det frelst, vi trygg. Men så sier han, legger han seg at, ikke av verskene for ønsker røse seg, men legg mest til hva så ta 20. verset sier. Tui vid smui hansara, skapt ui Kristi Jesu til gauversk. Vi skapt ui Kristi Jesu til gauversk, som God framan undan har lagt til røyere vi skal live i tøymen. Først skal God frelse til, som vi sier, ja, han frelse til fra synd, fra forteping som vi men han frelse til oss til nækka, middelen annet til gauversk. God frelse til noen avvisversk. God en helt avvis atlan med til livet. God har noen helt avvis gauversk som du skal gjøre her i livet. God en plan vi til morgendag. Til noen mennesker i tøynen heime. Bibelen sier, du så elsker i god heimen, at han gav sånn sånn. Amen. Men la meg spørre en spørning til hvert tøynen heimer? Hver i tøynen heime? Det noen mennesker som du kommer i kontakt med, som jeg ikke kommer i kontakt med, og omvendt. God har frelst til fire at virka noen gavversk og jøkken til. God har lagt noen versk til røyer at du skal gjenge ut av dem. Halleluja. Vilja vid Halgaður Harranum. Vilja vid avsetta innvoja akkurat lov til Herren sier, ja Herre, jeg vil gjenge seg gøten her. Jeg vil live i hesen gavverskene som du har lagt til røyer for meg. Og da vi gjør det her, så kommer vi å brøyde akkurat heim. Så kommer vi å brøyde den heim som vi lever i. Til mennesker som vi gjenger skola sammen med, til mennesker som vi arbeider sammen med, eller ikke utråd sammen med, og så videre. Som vi møter i akkurat daglig. Hvis vi halgakken innvoja oss ved Herren, og velger livet sammen med Herren på den måten, så kommer det å avvirke til folk som vi lever sammen med. Vi kommer å dreie det til Kristus. Halleluja. Legg mest til at vi smui hans har skapt Kristi Jesu til gavversk. Hva det at det verset sier som vi begynner i? Det sier 17. Timoteus brev kapitel 2, vers 20, vers 21. Her stender at halga husbøndene til nytto,
til røyer til alt godt verska. At vi skulle være et uile som halga husbøndanen, Harranum til nytto til alt godt versk. Gud ikke bruka det til alt godt versk. Halleluja. Nå lett oss til søgnast her, færa til Matteus kapitel 26. Matteus kapitel 26. I Matteus 26 her leser vi at Jesus i Getsemane. Og jeg leser lykke her fra vers 93 til vers 44. Ta sendur at men han i Getsemane, ta sendur at så får han, Jesus, og synder langur, fattla anlet sutt, be og sige, Fær min, det han møvelet, så lekt henda kærlek færa fra meg. Tau, ikke som jeg vil, men som du vilt. Han kom til atter til lærersvennerne og fant der sovande, og han sier vi Peter, så til vår ikke menter, jeg vet ikke vi mer og en time. Vet ikke å bie, for at tid skulle ikke fatte frøsting. Anden til røyer, men hold dir vågt. Atter fører han bostor og fyr og be, Fær min, kan jeg som kærlekur ikke færa fra meg, må jeg drekka han, så være viljetøyen. Så kom han og fant her atter sovande, til tingt var kommet av eget høyre. Ta lett han tar vera, for atter bostor, be triofer og sier somor. Her Jesus Getsemane, ja. Bort og Arne han skal ut av Golgata. Og han halgar seg atter her til færesens vilja. Det en halganar bøn her. Han halgar seg til å gjøre færesens vilja. Han byr fæger. Først sier han, det mulig at hessen kærlek kan få fra meg? Men så sier han, ikke som jeg vil, men som du vilt. Og det heter en bøn som vi åtte av bie, ommater og ommater og ommater akkurat egen av livet. Fæger, være viljetøyen ved min liv, ikke som jeg vil, men som du vilt. Og først har vi bia sånne bøn, så det kostar holden virkelig å bia seg bøn her. Det stinger virkelig holden å bia seg bøn her. Det holder jo selv vi på det, men til hjärsta vil det. Jesus sier her at anden røyer, men hold i vågt. Til en andre vil det, til hjärsta vil det, men til holder jo selv vi på det. Men du kan bestemma det for at bodja til knø for i Harranum og bia hessa bønene. Og som tar i tøyner torsfører, og som tar det gonger møter, og sier, Jesus, jeg vil fylja til her. Jeg halder ikke med til tøyner vilja. Hvis det ikke er mulig at denne møtstøven skal fære fra meg, hva skal herre? Jeg velger genges og løgna lykkevel. Vær vilje tøyner vi min liv. Amen. Jesus ber seg bøn og trutja fer, og jeg trykker til at det er en bøn som vi øye bi om at. Herre, jeg vil gjøre det som du bi med gjøre. Jeg vil fære her som du bi med fære. Og jeg med hvor jeg profeti innenfor i min liv. For først så vi så spente på å få en profeti. Jeg bare kunne finne et år fra Harranum innen mine støv. Og en oppmuntring fra Harranum. Og jeg med hvor han er profeti til mine innenfor. Han sier jo meg, hva skal jeg? Det var å komme tøyer til en liv, det er ingen tror på det som du gjør. Ups. Godt år, da. Ja. Hva gjør man? Hva gjør man i slukken løten eller tøyene til en liv? Eller akkurat liv? Det er ingen tror på det som du gjør. Enda kanskje det er tryggvande vinner som du hever. Ingen tror på det som du gjør. Ingen tror på det som du brenner for innenfor gjør. Du helder kausene. Du sier, Jesus, jeg fortsetter ved det her. Oan ser hva han gjør. Oan ser hva han sier. Jeg velger halda kausene. Jeg velger å gjøre det som du kallar meg til å gjøre. Halleluja. Den 17. parten av profetien og Herren sier, men jeg har trygg. Amen. God tror på det som han kallar det til. Oan ser om det andre tror på det eller ikke. Halleluja. Halleluja, halleluja. Det var med oss, jeg hørte en søvo om en mann som ble frelstør. Jeg mener han var 1. 20. han ble frelstør.
Og han ble frelstor, og han kjenner Guds kall til tjeneste. Men det gikk en stort tog, så var han bortsett samkommet etter. Og han sier til 17 at han ble bengen 4 at Gud skulle kalle han affære som trobåre til Kina. Og han var ikke til røyere for alle Kina. Han sier, jeg var bengen for Guds kalle. Jeg tørde ikke affære møte, så jeg visste til at møte noen, her kjente jeg Guds kalle etter. Så han rønte å holde Guds kalle på avstand, til han ville ikke for Kina. Og så gikk noen år, og jeg mener han var utvidt 3 år gammel, så orsker han ikke mer. Og han kom og møte, og han får fram og møte noen, og han bøkte sine knø for Herren, og han røpte til Herren, og han ivergav sitt liv til Herren, og han sier vi god. Han sier, Herre, her jeg gjev mitt liv til togjen, fullt og høyt, bruka meg som to vilt. Og hvis du vilt at jeg skal fære til Kina, så skal jeg fære til Kina. Og han sier til at da taler jeg Herren til søgn. Og sier vi igjen, varst kvært? Jeg vil ikke at du skal fære til Kina. Jeg vil bare at du skal være villigere fære til Kina. Du villigere til at gjøre alt for Herren? Du villigere eller villig til å si av Herren, Jesus, her jeg, takk mitt liv. Bruka meg så som du vil. Amen. Her jeg. Jeg vil være til som du vil ha meg å være. Det at vi ikke villige til å gjøre 8 ting for Herren, kan få dere å gjøre 8 annet ting for Herren. Hvis vi ikke villige til å gjøre 8 eller annet, det kan være 8 eller annet. Det kan være 8 eller annet små ting som vi først. Det kan få dere å gjøre det som god verdig vi kaller dere til å gjøre, eller ikke det vi skulle gjøre. Så min appell her i kveld, min utfordring til tøyning kveld, min avhøytende til tøyning kveld, det halga til Herren, gjev til Herren, innvuja til liv til Herren, 800%, gjev Herren alt til liv. Amen. Sier vi Herren, Herre, her jeg gjev til alt mitt liv, bruka meg, jeg vil fylja til Jesus, hvert hos å løye meg, og hvert hos vil jeg meg gjøre. Halleluja, halleluja, halleluja. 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 Vi tar at lykke at en i aftur. Kom folk opp her at ganske klavere å spille. Lät dere eier aftur, og lät dere lykke søke Herren sammen. Vi må hukse om det som jeg har dalt ved her i kveld. Vi synder alvarsomme bådskaper her i kveld, men det en god bådskap likevel. Og ta vi gjør det her tid, ta vi gjør det her, det forløser dere liv. Det en sånn glede i oss her, ta vi gjør det her. Jesus, og et vers som siterer i 4 til å börja vid, til at Jesus sier, «Mætter min å gjøre vilje han som sender meg». Hva det han sier i øren at det her å gjøre vilje færre som himmelig er, ta mätta mig. Ta mätta mig. Jag blir mättare av dig. Det blir mättare. Och tar vi gänga, tar vi livet stort liv, tar vi gänga i Jesu fotaspåren och en slugan hårt, så vill vi känna det samma. Det är gott. Det är så gott att leva ett liv som är fullt och helt övergivet Herren. Jag mättes av dig. Jag glädjes dig. Halleluja. Det är så gott där. Halleluja. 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 Kanskje du komst inn i kveld, og kanskje du komst for fellesskapen skyld. Kanskje du komst for å lurt et sanje, jeg vet ikke. Onkel kom kanskje lurt et mer. Kanskje du komst her til du venner å komme. Det har lykke mye. Og i kveld kanskje du ta en avgjør. 24 framtid. Og i kveld kan du ta en avgjør for morgendagen, for resten av din livet. Jeg vil følge Jesus. Halleluja. Halleluja. Jeg får ikke at
be en kan rätt hånden upp i kväll. Jag får inte be en kan komma fram här i kväll. Men jag får be till om lyfta löt bara att sitta här, hugsa om Herren, hugsa om Guds kall ut i en liv, hugsa om att Herren kallar till att följa honom. Halleluja. Jag ber en bön som är viktig. Inte bara be en bön och men är be så bönerna så kan du bara stillsliga här som du sitter för dig själv och taxa bön och bättre mer bara. Som är be. Amen. Halleluja. Halleluja. Färger kom fram för dig kväll färger. Vi touch dig för färger att du älskar mig. Jag touch dig för färger att du har utvalt mig Kristus. Jag touch dig för färger att du frälste mig den dagen da jeg tog med Jesus i mitt hjärta. Men Herre, du sørst øy som tar feiler som jeg har gjort. Du sørst tar synder som jeg har gjort. Du sørst tar jeg har trakket skøft i min liv. Da jeg er ferdig løy. Feir i engre mine misbrott. I engre mine følger. Feir blir meg fyrtjøver meg. Jeg gjør det at jeg har gjort skøft. Jeg gjør det at jeg har syndet mot det her. Og jeg blir meg fyrtjøver meg. Jeg blir meg rønsa meg fra alle i åretvise. Og feir kommer til tøyen her i kveld. Og jeg vil ivergjøre meg av nødgjøn til tøyen. Jeg vil halga mitt liv av nødgjøn til tøyen. Herre, jeg vil si av det her i kveld, Jesus, du erst min Herre. Og jeg vil fylja til her. Og jeg vil liva for det til ta frelsedom. Jeg vil ikke liva et liv øynast for meg selv og i selvsøkne, men jeg vil liva for det. Jeg vil tjene til her, jeg vil liva for det. Så i kveld, Herre, så gjør vi til alt mitt liv. Jeg halger mitt liv til tog, jeg halger mitt hjerte til tog. Bruka meg som du vilt. Vær vilje til min liv. Ikke som jeg vil, men som du vil. Herre, takk for at du har hørt disse bønene mine i kveld. Takk for at du vil bli virke min liv frem etter. Takk for at du framiver nå, feir. Du vil løye meg, feir. Og vi takk deg for feir. Du har lagt til røyer. Gåverk som jeg skal gjengå i. Du har en plan med min liv. Du har en gå atlan med min liv. Og vi takk deg, feir. Jeg takk deg for feir. Jeg setter meg for min hjerte og fyllt her. Jeg fyllt Jesus. Jeg fyllt atlantin i min liv. Takk for feir. Takk for din kærlighet til meg. Takk for din kærlighet til meg, feir. I Jesu navn. I Jesu Kristus navn. Amen. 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 Tusen takk for det, Ólavur. Låsangaren bare kom opp her. Halleluja. Det tror jeg godt.